Takk for det. Kjære landsmøte, forutsetningen for et godt nærmiljø er altså et godt demokrati. Og regjeringens kommunereform fremstår i stadig større grad som en moderne versjon av eventyret Keiserens nye klær. Senterpartiet bør være positiv til reformens mål for landets kommuner med tanke på å oppnå gode, likeverdige tjenester, helhetlig og samordnet samfunnsutvikling, bærekraftige og økonomisk robuste kommuner og styrka lokaldemokrati. Det er altså ikke de oppleste målene som er problemet med reformen, men det er regjeringens løsning, storstilt kommunesammenslåing, som er problemet. Regjeringen bruker utrygghet og press som pådriver for sammenslåing, og har lagt opp til en tidsknapp prosess der kommunene skal utrede alternativer til tross for at mange grunnleggende forutsetninger er uavklart, og kommunenes fremtidige økonomiske rammebetingelser uten sammenslåing er høyst usikre, og kommunenes tiltekte nye oppgaver ble ikke klart før i går. Enkelte fylkesmenn legger i tillegg et betydelig press på kommunene for at utredningen skal gjennomføres før disse viktige premissene er fastlagt. Og når regjeringen i tillegg kommuniserer at dette går ikke over av seg selv, så oppleves dette som uttrykt og legger et utilbørlig press på både innbyggere og folkevalgte i landets kommuner, og begrepet frivillig blir en ren festtale. Regjeringens påstand om at reformen vil styrke demokratiet har også en alvorlig logisk brist. En hver sammenslåing vil resultere i en reduksjon av antall folkevalgte som har endelig beslutningsmyndighet. Makt vil dermed overføres fra mange til færre mennesker. Noe som er paradoksalt, det motsatte av intensjonen med selveste grunnloven. I tillegg så vil regjeringen gi disse nye og færre folkevalgte enda større makt og myndighet enn de har i dag. Og sentralisering av makt, og dermed sentralisering av ressursbruk, er dermed uunngåelig. Noe som vil ramme Distrikts-Norge knallhardt, samt føre til økende sosiale forskjeller, både for dagens og fremtidige generasjoner. Demokratiet er under press, sier Jan Tore Sanner, og det har han sannelig rett i. For det er ingen som noen gang, i hvert fall i fredstid, har trua demokratiet mer enn sittende regjering gjør. Kjære landsmøte. Kjære landsmøte. Regjeringens kommunereform er ikke troverdig. Og Senterpartiet bør være tydelig på at regjeringens argumentasjon samt trusselsbaserte prosess vitner om en uredelig reform, fundamentert av en regjering med manglende respekt for lokaldemokratiet. For å opprettholde gode nærmiljø, også for våre etterkommere, så er jeg glad for at Senterpartiet sier nei til, til regjeringens tvangsreform, men heller sier ja til styrket lokaldemokrati gjennom frivillige, faktabaserte beslutninger fattet av landets kommunestyre. Og kjære landsmøte, angående kommunereformen, så er det på tide å erkjenne at keiseren har altså ikke nye klær, han er splittet naken. Takk for oppmerksomheten. Da er det nummer 123, Birgit Johanne Kåvajord Olsnes, nummer 40, Hans Otto Tomter gjør seg klar.